Jeg har valgt dette faget fordi vi fikk muligheten til å ta trafikalt grunnkurs. Og det er en praktisk måte å lære ting om trafikken på. Jeg synes det er interessant og lærerikt. Valgfaget trafikk handler jo om at elevene skal utvikle gode holdninger, etiske prinsipper. Vi har mye samtaler, vi gjør praktiske øvelser, og alle har på en måte egne erfaringer, så det er lett å engasjere elevene. Så jeg synes det blir et veldig sånn aktuelt fag, da. Det jeg liker best med nettskolen er at det er praktiske oppgaver som man kan gjøre sammen. Det er videoer og det er diskusjoner. De skal svare på spørsmål. De får direkte svar på om ting er riktig eller galt med en gang. Lett å ha opplegg i timen. Det blir liksom, selv om det er teori, så blir det så praktisk, da. Veldig fin læringsressurs, da, fordi at vi får jo se videoer og få lære oss, så skal vi svare på det for å vise at vi faktisk husker det. Altså, elevene er jo mye mer fascinert av det enn å sitte og lese i boka. Kjempebra ressurs. Altså, det er helt supert at det er gratis i skolen nå i dag, så er det jo helt nydelig med sånne ressurser. Læringsressursen underveis var jo digital i år, så det synes både elevene og jeg at det har vært spennende og interessant. Veldig variert. Man får gjort mye forskjellig. Man kan jobbe med klassekamerater alene, diskutere. De har mange fine filmer. Og at det er en annen måte å lære på enn alle andre ting. Og der får de jo svar med en gang når de skal svare på oppgaver rundt de temaene som har vært tatt opp. Veldig bra opplegg. Jeg synes jo at alle ungdomsskoler burde tilbytt valgfaget trafikk. Alle er trafikanter og trenger det her. Særlig en nullvisjon om både at vi ikke vil ha noen skadde, eller hardt skadde eller drepte i trafikken. Så for å oppnå det så er det jo viktig å jobbe med holdningene i trafikken, og at de får gode kunnskaper og ferdigheter i forhold til å ferdes i trafikken, da. Uavhengig om det er på hjul eller som gående. Praktisk og nyttig og lett og jobbe med elevene i forhold til det faget, fordi de interesserer seg for det, da. Ja, et bra valgfag.